Denne herren her er ikke hvem som helst, mine damer og herrer. Det er kanskje en av de mest populære, en av de kjekkeste, en av de flotteste, en av de fineste typene vi har i Norge, avlet for lang tid. Nemlig Morten Harket. Her kommer han. Ta godt imot ham! Oh! Det er fin gjeng. Stå opp her. Her er han. Pyntet seg for anledningen. Det er ikke høl. Det er ikke høl her i dag? Nei, ja, du tenker i buksa? Ja, jeg tenkte i buksa, ja. Det skulle bruke å være litt, men det skal vi se senere, kanskje. Ja. Hvordan har du det, Morten Harket? Jeg har det greit. Det kommer til å bli varmt her, skjønner jeg. Det kommer til å bli varmt her? Føler du deg svett? Nei, ikke ennå. Det er ikke sikkert jeg skal svette deg så veldig, skjønner du, for jeg har det helt fint, men da er jeg i god form. Ja, i motsetning til meg. Vi skal vise noen fine bilder på skjermen her nå, for det er vanlig at jeg leser opp en del fakta. Selv om mye har vært skrevet om deg, så skal vi repetere en del små. Hvor lite er fakta? Ja, la oss ta noen fakta som du har godkjent, og de har jeg forlatt på den her, så la oss få det over skjermen i denne nye video. Det er altså navnet er Morten Harket. Han er født 14.9.59 på Kongsberg. Han er gift og har 3 barn, yrke er musiker og artist, og sammen med Ha kan han vise til førsteplassering på listen i USA, England, Tyskland og Frankrike, samt over 20 millioner solgte plater verden over. Og det er jo ingen andre i Norge som har gjort det så skarpt i verden, Morten Harket. Hva er dette vi ser her nå? Det er, jeg er redd, det er meg. Ikke det da. Her har vi... Det er ikke meg, nei. Det er kanskje en du har et forhold til, eller? Si det. Ja, hun er i hvert fall mer kunstnerisk på dette her som er en ny reklamevideo for dere da. Det stemmer. Ja. Siv heter hun. Siv heter hun. Ja. Ja. Siv var vakker. Og hun er med på denne videoen, for dere skal gjøre det stort igjen. Har dere hatt det litt... Ja, men dere har gjort det stort. Ja, det har hendt. Er det noen annen som har klart å gjøre det så bra som dere i verden på popsiden? Det må du ikke spørre meg om. Ja, når begynte det for dere? Når begynte det for oss? Det begynte... Ja. Jeg kan jo aldri svare... Nei, men du kan være konkret her nå. Begynte det i 83, 84, 85? Det begynte med at Magne ringte meg i 81. Ja. For mitt vedkommende begynte det da. De gutta begynte lenger tilbake, når de var 12 år gamle. Så dro vi over i 83, og så har det gått slag i slag, kan du si. Ja, hvor har vært den største suksessen, egentlig? Jeg har ikke opplevd det sånn selv, altså. Nei. Hvor har vært den største suksessen? Du har jo bakkekontakt, det er bare at du ble heist opp. Ja, jeg vet det, ja. Det var ikke jeg som gjorde det der. Er det USA, eller er det Brasil? Nei, altså, er det England, Tyskland? Hva er størst da? Hva mener ja, hva er størst? Jeg spør deg om det. Ja, si det. Kanskje i noe av det senere vi har gjort, føler vi selv vi er mest fornøyd med. Det er mulig. Noe av det som jeg har gjort i den senere tid. Det er kanskje noe av det vi har vært mest tilfreds med selv. Men det spørs jo helt hva du... Ja, ok, da skal jeg presisere det, siden du har presisert. Hva har du tjent mest penger på? Når var det? Og det er det du mener, ja? Nei, jeg bare må presisere det, siden ikke du klarer å ta det. Herland, Morten, du må da kunne svare for deg. Du må være mer presis i spørsmålet. Ja. Hvilket år var det beste AHA-året, slik du ser det, når det gjelder økonomisk omsetning? For pressen så var nok det i 85, tenker jeg. 86. Og for dere var det? Økonomisk? Ja. 87, 88 kanskje. Mye tjente dere da? Nei, det aner jeg virkelig ikke. Altså, du kan ikke si at 6 år etterpå har du ikke telt engang. Jeg går ned snart selv her, altså. Nei, det har jeg faktisk ikke. Men dere tjente mye penger? Ja, det gjorde vi. Og kanskje de 2 andre tjente mest, for de laver låter mer og sånt også, er det riktig? Ja. Enda du er frontfiguren. Ja, men det er en rolle. Er det en rolle? Ja. Vil du trives i den rollen? Ja, jeg har vel egentlig ikke så mye valg. Jeg både hater og trives i den, kan du si. Hva er det du hater ved den? Å være sexobjekt? Det er heller ikke noe som jeg selv tar jeg avstand fra det, det er noe av det verste jeg vet. Det er å være... At jeg er det? Nei, at jeg er det. Ja. Jeg skjønner, vi har jo folk i alle aldre her i Norge, vet du. Ja. Nei, men er det det du hater ved rollen? Nei, det har ingenting med det å gjøre i det hele tatt for mitt vedkommende. Har du like ved det? Det som er greia, veldig enkelt, er at du mister tilhørigheten til gata. Tilhørigheten til gata? Ja, den er ikke din lenger, ikke sant? Det øyeblikket du kjenner deg selv igjen i alles øyne, så er det skjedd noe, altså. Som er en ganske betydelig forandring på livet ditt. Ja, hvordan ser du på denne forandringen da? Det høres ut som en... Det kan ikke jeg formidle til andre enn du som vet det selv, ikke sant?
Har du opplevd mye av det samme. Ja, du oppfatter dette som et betydelig problem? Ja, det er klart det er unaturlig for hvem som helst. Ja, unaturlig, men det er et problem. Altså, det blir jo et problem. Enten det er overnaturlig, unaturlig eller naturlig, så kan det jo være vanskelig. Ja. Jeg tror vi må ta en time etterpå, herr Harket, for det... Du trenger kanskje mer enn en time, du, med meg. Ja, jeg gjør det. Jeg skjønner det. Men så er det... Ja. Ja. Det jeg gjør er å prøve å komprimere den timen nå. Jeg vet det. Jeg har alltid problemer med det. Ja, nei, men Morten Harket, hør her. Altså, nå ser vi at VG har kjørt første side på at dere ikke tjener så mye penger, ikke tar USA, og det er... Er det du som har gjort det? Nei, altså, jeg har ikke gjort det. Jeg bare så det i VG. Ja, riktig. Er de ute etter dere nå? Er dere litt i nedgangstider nå? Kommer du ikke lenger ned, eller? Jo, vi kommer lenger ned, men... Og vi skal lenger ned etterpå, jeg skjønner. Er de ute etter dere? Ja, nei. Tenk deg Grete Waitz. Skal jeg si deg hva de er ute etter? Ja. De er ute etter en oppslagsside. Det vet du veldig godt, ikke sant? De er ute etter å tjene penger. Nå går det an, ja, det er klart de er det. De har sine aksjonærer som de skal tilfredsstille. Ja. Men de bruker deg til å gjøre det? Ja, av og til gjør de det. Og AHA-gruppa? Det nå. Nå var kurven sånn voldsomt nedadgående. Men det betyr liksom ikke så mye, for at sånt blir du ganske rolig for etter hvert. Det er jo klart at du... Men jeg har et spørsmål. Du er en generøs person, har jeg forstått. Aha. Meget generøs. Er du det? Jeg vet ikke. Du er både spandabel, og du er gen med andre, og du er liksom... Dette virker forpliktende, du. Ja, det er mulig det. Men altså, du har kanskje forpliktet deg. Er det slik at du har tatt deg veldig mye av andre, og spandert på andre, og brukt penger på andre og slik? Jeg tror det er begge deler, for at du presses inn i, og har kanskje plassert deg selv i en rolle hvor du tenker og er nødt til å være opptatt av ditt eget og deg selv. Nesten hele tiden, så jeg tror nok at samtidig som jeg kanskje, der jeg ser jeg kan gjøre det, prøver å hjelpe til, så tråkker jeg nok også på veldig mange rundt meg, på grunn av nettopp den rollen jeg har, altså. Er du skamfull, rett og slett da, for å kjøre deg helt ned over den? Du må... Jo, men jeg har det like fint. Ja, kom opp til Morten, vi må ha deg oppe. Nei, skamfull er jeg ikke. Nei, men det virker som at du har så stor utviklet sans for at du kan skade andre i din marsj i... Jeg ser jo at jeg kan det, ja. Ja, det er det du snakker om. Jo, det er veldig vanskelig å leve rundt en person som hele tiden blir fokusert på den måten, på det samme som jeg kan synes det er vanskelig, eller hvis ikke så kan jeg takle det alene, men når du da har andre rundt deg, så blir også de trampet over som usynlige for å nå frem til dette lille øyeblikket, som egentlig ikke betyr så mye for de fleste. Faktisk. Det er jo det som er det morsomme med dette, vet du. Det betyr veldig lite for de fleste. Ja, jeg er helt med på dette her. Og det jeg har lyst til å si er at vi har gått en liten omvei for å finne frem til Morten Harket. Og det gjorde vi med alle de andre også, da vi tok dem inn i heisen, for at det viser folk fra en helt annen side. Og det er jo en ganske fantastisk side vi får lov til å se Morten Harket her, sammen med Pål Tarjei Aasheim og Arne Hjeltnes. Heisen, vær så god. Introduksjonsord. Ja. Det har jeg aldri kommet i gang med, så det er på tide å begynne. Så er vi ordentlig snusser før vi blir voksen. Hvis noen tenner en røyk, så begynner jeg å fise, se hva. Få et sted å høre, så slipper jeg svart ut. Hadde det gått an å få gitt beskjed til Dan Børge Akerø at den som var på vei til møte klokken 2 er en annen som forsinket? Akkurat. Var til Akerø? Ja. Ja. Fordi at vi, eller om han eventuelt... Ja, han er på hotellet, og det er jeg. Han er i 33. etasje. Ja. På TV2-kontorene der. Akkurat. Og hvem skal møte han? Hvem skal møte han? Ja. Det er Harket.
En gang til. Harket. Harket. Ja. Harket skal møte han. Ja. Men jeg har fått en presserende... Det har kommet noe annet opp, kan du si. Fått en forstoppelse. Jeg vil få se om... Be han om å komme seg ned i heisen, så vi kan ta møte her. Ja, akkurat. Fint det. Jeg skal prøve å få ringt den, ja. Godt det. Takk for det. Ok. God morgen. Morgen. Burde du egentlig ha sikret meg autografen din, om du var dritlei av det matet og her, så. Jo, det forandrer ingenting, det. Du kan sikre den for det. Jeg kan få den for det? Jeg slipper ikke vekk her, vet du. Nei, nå kan jeg ta det som jeg vil, da. Ja, Ja, jeg helt til å slå meg det, da. Det var en grense der også. Ok. Han bare litt utpå i går, så. Tenker lodd om hvem som skal bli full. Her. Ikke full. Signerte vodkaflaske, det er ikke mange som har, tenker jeg. Det er en plass. Flere med denne her. Denne drakk jeg. Nå får du det riktig på. Viser til alle kameratene mine og sier Jeg at skriver i en Volvo livfør mellom Kristiansand og bak rattet. Morten i heisen. Morten i heisen. Den er ikke dårlig. Kan bli bra låt ut av det her. På skul. Begynne å dikte sånn Stuck in the elevator. Det er noe sånn Her er vi. Føler jeg. Vent da. Hvis jeg bare setter meg litt. Oi, Rutt. Ta det til den her. Hei sann. Hei sann. Heiskamerat. Heiskamerat. Heiskameratene. Og var det flere i heisen? Ja vel. Vi går flere om luftrommet. Flere om luftrommet, ja. Jeg pusta litt tungt, det da, men det er samme det. Jeg satte meg sånn på styrten og så skrev jeg noen linjer. Ok. Jeg tenkte den derre Skal du ha litt skikkelig musikk i disse programmene dine? Ja, vi skal... Ikke bare det derre Vi har ikke så veldig mye tid over, så vi må skynde oss litt her. Ja, ja. Men jeg har en sånn liten Kan du prøve den der? Ok. Men du må liksom Hva er det her for noe? Det er et tekstforslag til en ny... Vet du hva? Synge den. Skal jeg synge den inn? Synge den, så sender du en teip Skal og da ta den her velger nå, eller ikke? Nei, de har ikke tid til sånn. Elevator going up to the sky, gonna meet with Jesus, gonna feel so high. But then the elevator took a sudden stop, and my heart, it started to rock. Rock in an elevator, rock and roll in an elevator. Der har du musikk. Der har du det. Da, hva skal du med meg? Da? Der er du alltid like hyggelig. Jeg skriver autograf på smird og flaske og greier. Er du det? Alltid like hyggelig? Nei. Jeg håper heller ikke du alltid er sånn. Nei, jeg er ikke alltid sånn, men poenget er at noe av poenget med dette her er jo å se hvordan folk da kan være når de er der ute på helt vanlig vis. Du er jo tilbakeholden og hyggelig og hele veien. Ja, du kommer ikke noen vei uten det. Altså han der han halvfylliken, for å si det, som Han hadde en deisa inn i vodkaflaske, det er heisen. ingen som har sagt at han har drukket av den. Nei, han sa det vel selv kanskje, med hele kroppen. Men Du blir glad i andre sånn litt, jeg synes han var rar. ja, han var en karakter, absolutt. Altså. Ja, men det er fint. Men Morten, hør her, ikke sant? Poenget, du har denne generøsiteten, denne stillheten og denne... Altså, alle tror du er så superstjern, og så er du egentlig så grei og tilforlatelig. Er det fordi du tror på sånne store ting hele tiden? Tror på store ting. Ja, gjør du ikke det? Altså, du har en religiøs forankring. Du gir uttrykk for klare politiske meninger, og kanskje den viktigste saken der er miljøvernsaken. Der har du virkelig gått ut og stått for noe. Jeg har egentlig gått mer inn og stått for noe, for det er veldig lite som har kommet ut av det. Men, Ok, så du har jobbet mer enn det som har kommet fram, altså? Ja, Så høre nå, da har vi Naturvernforbundet. Vi har ringt opp han, for vi jobber litt her i kulissen også. Dag Hareide, har vi deg med oss? Ja, her er jeg. I Naturvernforbundet. Hallo. Ja, du er jo akkurat like flott som Morten du, men vi kan legge ut bilde av deg, så kan du få snakke litt med Morten Harket her, fordi at betyr det noe for Naturvernforbundet egentlig?
at kjendiser som for eksempel Morten Harket, artisten, støtter dere i det dere holder på med? Ja, det betyr mye. Men hvis jeg tenker på sånn for meg selv, så tror jeg det har betydd mest for meg hva broren min og mora mi og kameraten min har sagt. Så det er vel de som er nærmest som betyr mest, men det er klart at det betyr en god del hva kjendiser sier. Ja, øker Morten Harket oppslutningen omkring Naturvernforbundets saker, tror du, hvis han går ut og støtter dere? Ja, det tror jeg. Tror du det stikker dypt hos den personen som sitter i vår røde stol? Jeg kjenner han ikke. Du kjenner han ikke? Men, ja, men jeg spør hva du tror. Jeg synes på en måte han er modig. Altså, jeg synes Morten Harket er modig, fordi når Morten Harket snakker om miljø, så vil folk si liksom, ja, det kan du snakke om, du som kjører Mercedes og tilhører jetsettet. Jo, men han har elektrisk bil. Ja. Ja, skal jeg holde kjeft til deg? Ja, og så ikke sant, det er på en måte åpenbart at han driver med dobbeltmoral. Men det gjør vi jo alle sammen, mer eller mindre. Det gjør jeg i hvert fall. Ja. Og jeg mener at dobbeltmoral er mye bedre enn ingen moral. Og derfor synes jeg han bare skal stå på. Jo, men hvis den blir tredobbel, er det også... Nei, men det er bare sånn at vi må snakke om det når vi ser at noe er gærent, ikke sant? Selv om vi ikke alltid greier å leve helt etter. Morten, du skal få svare for dette. Nei, det er første gang jeg hører det, faktisk. Ja, men dette er jo veldig bra. Nei, ja, det er veldig bra, for det er sånn jeg opplever det i hvert fall selv. For det er nettopp det som er min posisjon. Det er veldig lett for meg å skaffe meg masse sider i Dagbladet og VG hvor jeg ser ut som en syklende apostel som jobber for miljøet. Men faktum er nettopp, som han påpeker, at jeg lever i en verden hvor jeg er totalt avhengig av, kan gjøre veldig lite for å forandre på det, at jeg flyr svære fly, jumbojeter, bruker enorme mengder drivstoff til og fra New York, England, over hele verden, hele tiden. Og det samme gjelder biler. Om ikke jeg eier en svær bil selv, så blir jeg hentet i en sånn bil. Jeg kan ikke ta trikken, rett og slett. Jeg kan gjøre det, men da blir det demonstrativt. Og det er hverdagen. Så jeg er nødt til å akseptere det. Og jeg vil heller da bli sett med en sånn bil, samtidig som jeg jobber. Ja, greit, Morten. Samtidig som jeg jobber for å forandre det. Du er i mål. Jeg kan ikke håpe på bedre mulighet til å be deg om å gå ned der, for det vi har bært inn her. Altså, du snakker om jumbojetter og Mercedes og sånne ting. Jeg kan godt heise deg, men da kommer du kan gå trappa, ikke sant? For da bruker du egen energi, og det er poenget ved dette her. Jaha. Sett deg på denne sykkelen. Dag Harald, du må følge med her nå, for å gi han stilkarakter etterpå. For at det som er tilfellet her, det er at vi i fjernsyn er så, ja, vi vil gjerne se om folk står for det de mener. Her er det en sykkel. Det kameraet der, nå skal jeg forklare. Hva mener jeg? Hva var det jeg mener nå? Du er en grønn mann, så nå skal du være grønn mann. Skal du få skaffe din egen energi, for nå skal jeg forklare i prinsippet. Dette er en sykkel. Her har vi tatt ut... altså en Mercedes. Vi har tatt ut... Ja, nei, nå skal du få sykle litt nå. Følg med da. Ja. Vi har tatt ut navet her og sånne ting. Dette er teknisk komplisert, så du får bare mer av høydepunktene her. Vi har tatt ut navet, så har vi satt inn noe parallellstrøm og greier og sånt, bort til denne generatoren her. Jeg vet ikke om det er noen som kan ta bilde av den. Det betyr at den generatoren her, den omdanner den kraften han gir til gjennom denne kabelen og bort til dette kameraet. Og det kameraet der vil nå ikke virke. Vi får ikke tatt bilde av deg hvis ikke du skaffer energien selv. Det er hele poenget. Så den går i svart. Poenget er at dette her er noe vi har gjort lenge, ikke koblet ennå. Dette gjorde vi alltid på slutten av budsjettåret i NRK. Så da var ikke penger igjen til å betale strømregninger. Det gjorde pokker meg ikke du. Jo, vi gjorde det. Altså, jeg hadde 5 kameraer. Jeg måtte sykle for alle kameraene. Skal du følge med da? Nå går vi svart her, og du holder labbene der. Og skal du sykle forsiktig, skal vi se, nå går vi svart. Ja, nå skal jeg begynne å sykle. Nå går vi svart, ikke sant? Det er ikke noe gærent med apparatene, ser jeg, men så vidt ser vi et lysglimt av Morten nå, ikke sant? For nå sykler han fram sitt eget bilde. Forsiktig, ikke så veldig. Vi kan se deg litt sånn i grålysningen. Du er vakker her i grålysningen. Så skal du gi på litt, ikke sant? Gi på ordentlig nå. Skal vi se om vi får fargene fram her. Gi på litt. Her sykler du fram ditt eget bilde. Er ikke det bra? Mine damer og herrer, nå trenger han oppmunstring hvis vi skal få ordentlige farger. Så kjør på! Her ser du sykler som bare røkker Morten! Kjør på! Det blir vidt! Det blir vidt! Det sprenger! Kom igjen! La det kjøre, det går i sang om nesten eksploderer her! Ser du det? Ja. Jeg har sett deg på plass igjen. Dag, Ja. det er jo sånn vi må få det da i fremtiden, slik at vi bruker jo så mye energi og ressurser. Det var bra jobbet i det kameraet. Vi må bare koble av det kameraet først. Sånn går det bra. Ja, du er jo en gjennomtrent mann, du, Morten. Absolutt ikke. Du tar vare på din egen økologi, for å si det sånn. Gjør du det for å være sexy, eller for å Jeg er være mer sunn? opptatt av
Gjør du det for å være sexy eller være sunn? Jeg gjør det jo ikke. Hva er forskjellen på deg og meg da, egentlig? Sånn, Bare naturen. Begge to er verneverdige. hva sa du, Dag Jeg Hareide? mener at begge to er verneverdige, men Dan Børge er kanskje mest verneverdig. Er jeg mest verneverdig? Ja, fordi det er mest av meg, eller? Ja, Ja, Morten, dette var en sprek innsats. Dette holdt vi på med, som sagt, i gamle dager i NRK, da det var slutt på penger og ikke kunne betale strømregninga, så måtte vi kjøre i gang dette her. Men altså, du, Er det bedre økonomi nå? det vet jeg ikke, må spørre dem der oppe om. Her i TV 2 så driver vi med dette hele tiden. Det jeg må si, jeg tror deg, personlig tror jeg deg, fullt og fast på at du vil noe mer enn å være, det er ikke det at det er lite å være stor populær. Nei, jeg er helt med. Men jeg er helt med på at du både står inne for synspunkter som er store. Ja, hva Ok. nå det betyr. Jeg skal kjøre deg litt opp, og du skal få et nydelig dikt. Du kan få lov til å reise deg etter at diktet er ferdig. For Arne Hjeltnes har nok en gang, og jeg bare minner om at årets bokgave bør jo være Arne Hjeltnes diktsamling, for at, altså, bare hør. Her har han lavet et aldri så lite nydelig dikt om Morten Harket. Følg med, mine damer og herrer. Jakter høgt og lågt. Sola skinner alltid på TV, og på Morten nå i jola streve. Ta på meg, ta meg på, unge hjarta byrja slå. Nådde fort de høge mål, og buksa hans var full av hål. Sola skinner alltid på TV, det finnes ingen grense for hva han har drevet. Evangeliet med ånd og sång til James Bond, det bær frukter av kunstnerstrevet. Han er sanger, poet, aktivist og atlet, står mot urett og skit, er indianer og hvit, og sang sola skinner alltid på TV. Men nå finner han det sterkeste ljoset i det som står skrevet. Morten, reis deg opp. Her er diktet ditt. Hjertelig takk. Vi ønsker deg alt vel. Vi ønsker deg alt vel, Morten. Takk skal du ha. Ha det bra. Takk for at du var her. Vi er tilbake om en uke med mye moro. Med sang og spill. Da er det Arve Tellefsen som kommer i denne stolen. Mange talenter. Morten. Take care. Thank you. Takk.